Velkommen tilbake med en av Sveriges nye store stjerner. Ung er hun også, Angelica Augustsson og hennes Walter. Og Angelica Augustsson vant jo, eller slo jo gjennom for alvor i fjor, da hun vant verdenscupen i Göteborg. Er jo på lange listen på det svenske laget til OL. Ja, der kom det opp. Takk for det. 52 sekunder. Greide den kombinasjonen fint. Og er en rask rytter, Angelica Augustsson. Vi ser hun har lagt inn turboen her. Skal det satses, men det kan ofte koste feil da. Hadde en kjapp vending der også. Da er det klart at da sjokker de hestene litt når de vender veldig knapt ut av svingen. Kan det komme feil på grunn av det også? Fire feil, 46-40. Veldig rask tid der for Angelica, som hadde 8 feil i første omgang, og 4 nå. Og det betyr at Patrice de Lavaux og hennes lagkamerat er nødt til å sette nullen nå for at laget skal ha en sjanse til å hevde seg. Henne får dere garantert også se Grand Prix i morgen med sin beste hest Mick Mac de Tiar. Det var et godt forsøk, det vil jeg absolutt si, i den svingen der hun gjorde en kort sving. Hun satser som man må gjøre når de skal ri mot klokka. Og da skal hestene være ultrakvikke av bakken for å klarere, og ikke minst reaksjonen.